Hei, og hjertelig velkommen hit til ukas tale. Så godt at du er med. Mitt navn er Daniel, og jeg er takknemlig for at du er med her, og jeg håper at du skal bli oppmuntret og inspirert. Vi skal begynne å be litt, så himmelske far, vi bare ber Herre for enhver som ser på, og at du skal komme med din kraft. Vi tar ut helbredelse i det mektige navnet Jesus. Vi ber om at det skal skje tegn og mirakler. Vi ber om at mennesker skal bli helbredet der det er, og bli tent i brand for Gud, og få en indre lengsel i sitt hjerte, og bare en sånn indre fire til å søke deg. En indre fire til å være i ditt nærvær. En indre fire til å være et vitne. At vi bare skal brenne på hjertet, sånn at den brand som er i hjertet, skal bare gå ut, Herre. Vi ber om deg, det mektige navnet Jesus. Og vi bare ber, Herre, at du skal komme med din kraft. Vi ber at du skal komme med din visdom. Vi ber at du skal komme med din nåde. Vi ber at du skal komme med din styrke, Herre, og gjøre sterke ting og virkelig forløse ditt nærvær, Herre, sånn at de som ser på skal få erfare ditt nærvær. Vi ber, Herre, om en åpen himmel. Vi ber, Herre, at himmelen skal være åpen. Vi ber om kraft. Vi ber om din nåde, Herre, din majestet. Og vi ber, Herre, om at du skal fylle oss opp med fred, Herre. Kom med din fred, Herre. Takk for det ordet du gir. Min fred gir jeg dere, ikke som verden gir. La dere ikke gripes av angst. Tro på meg, tro på Gud. I mitt fars hus har det mange rom. Vi bare taler det ut i det mektige navnet Jesus. Og at du ikke skal bli grepet av angst. At du ikke skal bli grepet av frykt i den tiden her, men at du skal ha fokus på Jesus. At du skal kjenne Jesus. At du skal være koblet på Jesus. Og kjenne at du går med Jesus. Og uansett hva som skjer, så blir du ikke skilt fra Jesus sin kjærlighet. Uansett hva som kommer på nyhetene, uansett hva motstand som kommer, så er du koblet på han, fordi du er koblet på Jesus, og du kjenner at han er i deg. Han er den som gir deg styrke. Han er den som gir deg identitet. Han er den som gir deg kraft. Han er den som gir deg oppreisning. Han er den som gir deg styrke. Han er den som han er. Han er kongenes konge, han er herrenes herre, og han er den jeg er, som han sier. Så derfor skal vi få lov å koble på Jesus og kjenne at han virkelig kommer og møter oss på dypet. Han møter oss med kraft, han møter oss med nåde. Så jeg bare taler Guds shalom over deg og velsignelse i det mektige navnet Jesus. Amen. Yes. Titelen på talen som vi har i dag er titelen på den boka jeg skrevet. Få fart på Jesuslivet. Yes. Så for å få fart på Jesuslivet, så trenger vi å koble oss på Jesus. Vi trenger å forstå, hva er det livet handler om? Når du har blitt frelst, så har du fått opp øynene og forstått at det viktige med livet, det er faktisk å kjenne Jesus. Det er det viktigste vi har, det å kjenne Jesus. Det neste, det er faktisk å elske de rundt seg og vandre i kjærlighet og kunne manifestere Jesus gjennom oss. Sånn at du kjenner Jesus, ved at du kjenner Jesus, så tar Jesus og former deg på dypet, sånn at du får åndens frukt over deg. Fred, vennlighet, glede, godhet, tålmodighet, kjærlighet. Sånn at du har den åndens frukt, og så er det med å renne ut av deg til andre som du møter på. Enten med på gata, i menighet, på ulike steder og plasser, så vil du da kunne være et vitne når du først er koblet på Jesus. Og det å få fart på Jesuslivet, det handler også om at du tar og kobler deg på den hellige ånd. Det er veldig viktig at du lever Jesuslivet med den hellige ånd. Du kan ikke leve Jesuslivet uten den hellige ånd. Du trenger den hellige ånd. Den hellige ånd, han er din hjelper. Han er din styrker. Han er den som er med deg. Han er den som er med å passe på deg. Og han er pante på din arv også. Og den hellige ånd skal være med og gi deg fellesskap. Han er med som den venn, den usynlige vennen som er der. Men han er ikke bare usynlig, men han er også inni deg. Så det vil si at du har en venn som er inni deg, og den venn trenger du å bli kjent med. Så det å liksom få fart på Jesuslivet handler veldig mye om å få fart på intimitet og kontakt med den hellige ånd. Da er det kanskje ikke så mange som sier, du kan be til den hellige ånd, for det kan du, for han er Gud. Du kan snakke med den hellige ånd, for han er Herre. Du kan være i fellesskap med den hellige ånd, og han peker på Jesus, og han er der, og han vil være intim med deg. Han ønsker å ha et romantisk, sterkt, intimt, godt fellesskap med deg. Når jeg mener ordet romantisk her, så mener jeg ordet nærhetromanse. Altså, det at det er en sånn her fellesskap, sånn dype, sånn her connection, sånn her en kjærlighet, en bond der, en kobling. At det er liksom din kjære hellige ånd, din gode hellige ånd som er med deg. Og når du har fart på Jesuslivet, så vet du at den hellige ånd, han er med deg. Og hva er den hellige ånd? Jo, han er din hjelper. Han er din advokat. Han er med deg der du går. Du er aldri alene, og han er med og gir deg styrke. Og så gir han deg ord.
Og så står det at han skal forkynne deg om de kommende tider. Altså ting som du ikke vet om, det skal den hellige ånd være med å forkynne ut gjennom deg, sånn at du skal få lov til å tale det ut, de kommende ting. Det er stort. Det er, så å si, det er for stort til å være sant, men det er mektig. Og det er bare helt fantastisk at den hellige ånd skal være med å fortelle oss og forkynne for oss om de kommende ting. Og derfor er det så viktig at når du skal ha fart på Jesus livet ditt, så trenger du å ha fart på koblingen med den hellige ånd. Noe av det som Jesus sier i Apostelsgjerninger, kapittel 1, kapittel 2, så er det sånn at han snakker om den hellige ånd. Og i kapittel 1:4 så står det her. Apostlens gjerninger. Da han var sammen med dem, befalte han dem å ikke forlate Jerusalem, men vente på Faderens løfte. Det dere har hørt av meg, for Johannes døpte jo med vann, men dere skal bli døpt med en hellig ånd, ikke mange dager heretter. Da de var kommet sammen, spurte de ham, Herre, vil du på den tiden gjenopprette riket for Israel? Han svarte dem, det er ikke deres sak å kjenne tider eller stunder som Faderen har underlagt sin egen myndighet. Men dere skal få kraft, når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være vitner om meg i Jerusalem, i hele Judea og Samaria, og helt til jordens ende. Så det der han her, at de skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere. Så derfor snakker han om det, viktigheten om det, at vi skal få kraft når den hellige ånd kommer over oss. Så derfor, når vi skal ha fart på Jesuslivet, så trenger vi å gjøre det i fellesskap med den hellige ånd. Og vi trenger å være likeholde den kontakten med den hellige ånd, og kjenne at han er med oss, for han er sannhetens ånd. Og nå skal jeg til Johannes her, kapittel 14, 15, 16, hvor Jesus snakker om den hellige ånd på en sånn utrolig sterk og god måte. Amen. Da sier han her i kapittel 14, vers 15. Hvis dere elsker meg, så hold mine bud. Det vil si at hvis du elsker Jesus og hold hans bud, gå på den veien. Gjør det Jesus vil ha gjort. Hold hans bud. Hold hans ledelse. Ikke gå din egen vei. Ikke gjør ting du vet Jesus ikke liker å gjøre. Gjør de tingene du kan stå for. Gjør de tingene som kan komme frem i lyset. Vær koblet på han. Og da sier han videre her. Og jeg vil be far, og han skal gi dere en annen talsmann, hjelper, advokat, for at han skal bli hos dere til evig tid. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få sine, hverken ser han eller kjenner han. Men dere kjenner han, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg skal ikke la dere bli igjen som foreldreløse. Jeg skal komme til dere. Så her sier Jesus, jeg skal komme til dere. Altså, vi skal ikke være igjen som foreldreløse. Vi skal ikke være igjen som stakkere som ikke har en pappa. Vi har pappa Gud som er med oss hele tiden. Og ved den hellige ånd så bor Gud, far og Jesus bor i oss. Altså, guddommen bor i oss. Og wow, det er så sterkt at Gud bor i oss. Det er jo helt vilt. Og det står at den som er ett med Herren, er en ånd med han, er forenet med han. Og på den måten så bare kjenner vi at vi har fått en styrke her, og en mulighet til å være koblet på Herren på en herlig og god måte. Takk, Jesus. Og så når han da snakker om det her, i kapittel 15, vers 26, så sier Jesus her, men når talsmannen kommer, han jeg skal sende dere fra far, sannhetens ånd, som går ut fra far, da skal han vitne om meg. Dere skal også vitne, for dere har vært med meg fra begynnelsen. Alt dette har jeg talt til dere for at dere ikke skal ta anstøt. Så snakker Jesus om tøffe ting også som kommer og tøffe kår. Og så går vi videre til vers nummer 5, der det står, men nå går jeg bort til han som har sendt meg, ingen dere spør meg, hvor går du? For de har sagt alt dette, har sorgfylt hjertet deres. Likevel sier dere sannheten, det er til det beste for dere at jeg går bort. For hvis jeg ikke går bort, kommer ikke talsmann til dere, men hvis jeg går bort, skal jeg sende han til dere. Så det vil altså si at for at vi skulle få den hellige ånd, så måtte Jesus bytte plass med den hellige ånd. Han måtte også til himmelen. Og det er jo en interessant tanke at han skulle sende oss den hellige ånd. Og at det er til det beste for oss. Så det er mektig. Og vers 8 her så står det, når han kommer, hvem? Hellige ånd. Hva skal han gjøre? Jo, han skal overbevise verden om synd, om rettferdighet, om dom, om synd fordi de ikke tror på meg, om rettferdighet fordi jeg går til min far, og dere ikke ser meg lenger, om dom fordi denne verdens fyrste er dømt. Jeg har enda mye å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Men når han, sannhetens ånd, kommer, skal han veilede dere til hele sannheten. For han skal ikke tale ut fra seg selv, men det han hører skal han tale, og han skal forkynne dere de ting som skal komme.
Og han skal herliggjøre meg, for han skal ta det som mitt og forkynne det for dere. Alt det far har mitt. Derfor sa jeg at han skal ta det som mitt og forkynne det for dere. Så jeg bare tenk på at den hellige ånd her, han skal tale til oss, han skal veilede oss til hele sannheten. Så når du skal ha fart på Jesuslivet ditt, så må du gjøre det sammen med den hellige ånd. Du må løpe sammen med den hellige ånd. Så derfor er det sånn at jeg omtaler meg ofte, så er det sånn at jeg sier ofte vi til meg. Det er nesten litt merkelig. Noen som reagerer på det, men jeg er sånn, vi kommer, ja vi skal gjøre det, vi har besluttet det, vi har funnet ut av det, vi har gjort det, vi tenker sånn. Og hvem er vi? Meg og den hellige ånd sammen. Vi er team! Vi er team sammen, yes! Du er team sammen med den hellige ånd. Så derfor går du sammen med han. Og den hellige ånd som virker i kraft, den hellige ånd som virker i nådegava, det er den hellige ånd som vil herliggjøre Jesus. Og i oss selv så har vi ingen kraft. Vi har ingenting å komme selv, men når vi er i han, når vi er koblet på kilden, så har vi en styrke, da har vi en autoritet, da har vi en kraft, da har vi en sprudling i oss, da har vi en nåde, da har vi en stemme, da har vi en røst, da har vi muligheten til å tale ut, og så kan vi se at det skjer. Vi kan få lov til å tale ut og se at Gud kommer igjennom med kraft i det mektige navnet Jesus. For han er Herre, han er mektig, han er allmektig, han er Gud, og han er den som vil fylle deg opp med kraft. Så i det her med å få fart på Jesuslivet, så løp du løpet sammen med en hellig ånd. Det er du og en hellig ånd. Løpet sammen. Og så er du koblet på. Og så hjelper den hellige ånd deg å fungere i nådegaver. Han gir deg kunnskapsord, han gir deg kraft, sånn at du kan bruke det til å nå inn til andre mennesker. Og i det her, med å være koblet på den hellige ånd og få fart på Jesuslivet, så er det her om kapittel 15 i Johannes evangeliet. Det sanne vintreet. Jeg er det sanne vintreet, og min far er vingårdsmannen. Hver gren på meg som ikke bærer frukt tar han bort, og hver gren som bærer frukt beskjærer han, så den bærer mer frukt. Derfor kan du oppleve å bli beskjært iblant. Du kan oppleve at Gud gjør ting i livet ditt, så du skal bære enda mer frukt. Så bare slapp av i det. Slapp av i prosessen. Av og til så må det motstand til. Av og til må det litt sliping til, for at diamant skal skinne. Så frykt ikke, for Gud er med å forme deg. Dere er alt rene på grunn av det ord jeg har talt til dere. Altså ren, vi er blitt ren, vi er blitt hel, halleluja. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik renen ikke kan bære frukt av seg selv, uten at den blir i vintreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt, uten at dere blir i meg. Bli i meg, så blir jeg i dere. Altså vi må være i han, vi må være i Jesus, så blir Jesus i oss. Så på samme måte som en gren ikke kan bære frukt av seg selv, uten at den blir i vintre, så kan heller ikke vi bære frukt uten at vi blir i han, uten at det blir i meg. Jeg er vintret, sier Jesus. Dere er grenene. Den som blir i meg og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Så den som blir i han, og det å være i han. Så når du skal ha fart på Jesuslivet, så må du sørge på og passe på å være i han. Du må passe på å hvile. Du må passe på å gå med Gud. Du må passe på å ha din dose av Guds ord i skriften, sånn at du er koblet på han, at du kjenner han, og at du får gå med han i hverdagen. I det mektige navnet Jesus. Hvis noen ikke blir i meg, blir han kastet ut som grenen og visner, og de samler dem og kaster dem på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil. Og det skal bli opp for dere. Dette er mektig. Så hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. Og i dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og dere skal være mine disipler. Så dette er så mektig. Dette er så grunn til å glede seg. Dette er så grunn til å sette pris på det, og bare virkelig være koblet på, og bare kjenne, halleluja, Herren er med, og Herren regjer, og Herren er god. Fordi han er med og gir oss kraft. Han er med og gir oss nåde. Han er med og gir oss forløsning. Og gjennom det, å søke Gud, og gå i det her, og få fart på Jesus livet ditt, og gå i det her balansert liv, så er det viktig at du lever også med at du etterjager Guds rike, at du søker Herren. Og litt av det her er at jeg bruker å oppmuntre mennesker til å søke ham på følgende måte. Det ene er at snakk høyt med Jesus. Det vil si at du faktisk snakker høyt med ham, at du sier, hei Jesus, hvordan går det med deg? Hvordan har du det i dag? Og her er min dag. Sånn er det jeg hadde i dag. Det her ligger på hjertet mitt. Det her er det. Det er som om du tar en terapitime
med en terapeut som ikke er terapeut, men det er Jesus. Så du deler med Jesus det som ligger der. Du deler med Jesus det som er vondt. Du deler med Jesus om smertene dine. Du deler med Jesus om det som er. Du snakker med han som om du snakker til en terapeut. Som om du snakker til noen som skal høre på deg. Som om du snakker til, til noen som er en pastor, eller noen som vil ha omsorg for deg og sånt. Og så deler du alt det som tynger deg. Og så forteller du også om glede, om seier og sånt. Og på den måten så er du med og vedlikehold en intimitet med Jesus hvor du prater. Og jeg skulle gjerne ha gjort det tidligere, men jeg begynte litt sent med det, men jeg er takknemlig for at jeg gjør det bedre sent enn aldri. Men i hvert fall det å prate høyt med Jesus, for det er helt nydelig. Og med det så kan jeg også gå en tur, så kan jeg ta på en skritteller og klikke, og så se hvor mange skritt det går, og så snakke høyt med Jesus, og så prater man. Hallo Jesus, det her er det som har skjedd i dag. Du, det her er det som tynger hjertet mitt. Du, det her er utfordringen jeg har, det her problemet jeg har. Og Jesus, nå bare ber jeg. Du har sagt at jeg skal tale ut i tro. Jeg bare tal til de fjellet her. Jeg bare tal ut, og så bare fortsette sånn, og så prater jeg og så snakker om ting som er åpent og vanskelig. Og på den måten så er det en sånn utrolig fin kommunikasjon med Jesus. Og så det gjør jeg høyt, snakker høyt. Så det er en veldig fin ting. Andre ting enn måten å be på, å søke Gud på, det er faktisk gjennom å lese i skriften, du leser i ordet, amen. Så du tar til deg ordet, du bare søker til deg, du tar til deg kapitler, du bare tar kapitlene, så bare drikker du dem inn, så at de kommer inn i deg og blir en del av deg, sånn at Bibelen, Guds ord, er det som blir din sannhetsnor i livet, sånn at det er det som holder ovenpå. Ikke hva du erfarer rundt deg, eller hva lykke som er midlertidig, men det er den gleden i Herren du skal få lov til å ha, selv om ting raser rundt deg, selv om du går gjennom dødsskyggens dal, så er Herren med deg. Så det å søke Gud på den måten, å lese i skriften, ta til seg Guds ord på den måten, så vil det være med å bygge noe i deg, noe solid og noe styrkende, og det er en veldig god måte å be på. Tredje måten som jeg er utrolig fin på, det er faktisk å be i tunger. At du taler ut i tunger, altså ting som er, du bare taler ut med tungetale, så bruker du tungetale. Og tungetale er mektig. Tungetale er et våpen. Tungetale er stort. Tungetale er herlig. Tungetale er frigjørende. Og tungetale er godt. Så da bruker du tunger. Så ved å tale i tunger, vet du, så bare taler du ut ting. Og så står det at den som taler i tunger oppbygger seg selv. Den som taler i tunger oppbygger seg selv. Den som taler profetisk oppbygger i menigheten. Men den som taler i tunge oppbygger seg selv. Så derfor når du taler i tunge, så er det med å bygge opp deg selv. Du bygger opp en gnist på innsida, sånn at du får en fire som kommer der. Så det er en veldig god måte å be på. Så er det en måte også, og det er utrolig godt det. Og det er nemlig det å rett og slett skrive ned ting. Skrive ned ting du har på hjertet for Jesus. Skrive ned ting og tanker. Skrive ned profetiske ord. Skrive ned ting som ligger der. En slags dagbok, profetisk dagbok. Man skriver ned ting, løfter og sånt, og det er veldig bra. Så det er også veldig bra med proklamasjon og proklamere. Så har vi det her med hvilende bønn og bare være intim med Jesus. Åh! Så godt er ikke det. Hvilende bønn og bare hvile Guds nærvær. At du bare legger det ned på matta, i seng eller sånt. Ha på lovsang i bakgrunnen, og så bare hvile du. Jeg bruker hvilende bønn kombinert med Guds ord. Jeg har en sånn utrolig fin spilleliste på YouTube som jeg hører på, med Amplified Bibel, med soaking-musikk i bakgrunnen, med hvilende bønnmusikk, og jeg bare har det på, og så ligger jeg og så hører jeg på ordet samtidig som jeg kobler meg på Gud. Det fungerte veldig godt i mitt tilfelle. Og så det er en veldig bra måte å gjøre det på. Og så er det også det å rett og slett lese kristen bok. Det er en bra måte å søke Gud på. Hvis du prøver å sette tid hver dag til å lese, så er det utrolig mye du kan gjøre. Også det å høre på Bibelen, høre på Guds ord, lytte på Guds ord, og så lytte til kristen lydbok, også knallbra. Sånn at du har de ulike aspektene, de ulike måtene du gjør ting på, også det å lovsynge. At du setter tid til å lovsynge, og så tenker du, ja, men jeg synger ikke til vanlig. Og så sett på YouTube, gå inn på lovsang, karaoke, søk det, og så tar du og bare synge med fra hjertet, så kan du sette av en tidsbolk for det. Hva tidsbolk anbefaler jeg for de her? Jo, de elementene, hvis du har tid og hvis det går greit, så anbefaler jeg gjerne 22,5 minutter på en bolk. Hvorfor 22,5 minutter? Jo, fordi at gjennom 22,5 minutter, det er en halvtime av, det er halvparten av 45 minutter. Så hvis man ser at 45 minutter er en session, så deler man det på to, så er det 22,5 minutter. Og det er med å styrke deg, det er med å gi deg kraft, og det er med å gi forløsning, så at du skal få lov til å komme mer inn i det her, mer inn i Guds kraft, mer inn i Gud har for deg, og kjenne på den friheten, den
den flyten som han ønsker i deg. Fordi Gud ønsker i deg en flyt. Han ønsker i deg en kraft. Han ønsker å lønne deg. Han ønsker å styrke deg. Han ønsker å fylle deg opp med herlighet. Han ønsker å fylle deg opp med nåde. Han ønsker å fylle deg opp med kraft, så du skal få lov å kjenne det og gå i ferdiglagte gjerninger med Gud. Sånn at du kjenner at du bare kommer gjennom med intimitet med Herren. Du kommer gjennom med styrke med Herren. Du kommer gjennom i den tida som du har. Så derfor, det å søke Gud er så essensielt viktig. Så det å få fart på Jesuslivet, det handler også om at du må legge fra deg fortida. Fortida som har vært, du må legge det bort. Og så må du strekke deg til det som ligger foran. Og bare, jeg skal inn i det som ligger foran. Og du kan ikke ha en fot i fortida og en fot i fremtida. Du må velge. Yes, skal du være fast i fortida? Eller skal du videre i fremtida? Yes. Med ett gjør jeg. Jeg strekker meg etter det som ligger foran, og jeg glemmer det som ligger bak, sier Paulus så fint. Jeg strekker meg etter det som ligger foran, og jeg regner det også som søppelting som man har mistet. Det kan du egentlig bare nesten gjøre hvis du tenker på tabben du har gjort, og alt sammen, og ting ikke gikk, så vet vi at den verden her, den er en viss tid. Livet vårt er en viss tid, men det viktigste vi har, det er Jesus. Det er Jesus å ha han. Har vi alt, men ikke Jesus, har vi ingenting. Har vi Jesus, men ingenting, så har vi alt. Så derfor er Jesus det essensielle i livet. Og Jesus er den som vi skal få lov til å vandre i. Og når vi får fart på Jesus-livet vårt, så vil vi være med og spre det til andre folk. Det vil bare komme ut av oss som en ild, som en kraft. Så derfor vil jeg også oppmuntre deg til å lære deg et vitnesbyrd ditt utenatt. At du kan øve deg på å si det på 2 minutter ditt vitnesbyrd. At du kan øve deg på det å be for noen. At du kan øve deg på å dele evangeliet på 2 minutter til noen som lurer på. For du får ikke sagt hele evangeliet med en gang, men du kan øve deg på å dele evangeliet. Og det er kraft i Guds ord. Det er kraft i hvert ord som går ut. Så det er med å nå inn. Og det når inn som en pil inn i hjertet til mennesker. Og Guds ord er med å sette folk fri. Så derfor skal du få lov til å se at du får fart på Jesus livet ditt i det mektige navnet Jesus. Himmelske far, vi bare ber Herre om at de som ser på skal få fart på Jesus livet sitt. Jeg ber at de skal kjenne at det er godt å gå i Jesus livet. Jeg ber at det skal være godt å bare vandre i Jesus livet og virkelig få den fireen på plass og få fart på den spennende greia med Jesus livet og kjenne hvordan Jesus livet bare er til stede på en sånn herlig måte. Kjenne hvordan Jesus-livet bare ligger der og bare gjennomspeiler igjen, og bare virkelig gir kraft, og virkelig gir nåde, og virkelig gir herlighet. For at det Jesus-livet som vi erfarer, det skal få lov til å komme ut av oss og møte mennesker rundt oss, sånn at vi har tatt inn i Jesus, vi har berørt Jesus, han har rørt av oss, og ut fra det så bare kommer det ut av oss til mennesker rundt oss. Så derfor er det viktigste du bevarer det i hjertet ditt. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet utgår ut fra det. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet ditt utgår ut fra det. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet ditt utgår ut fra det. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet ditt utgår ut fra det. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet ditt utgår ut fra det. Bevar ditt hjerte fremfor alt, for livet ditt utgår fra det. Bevar ditt hjerte. Ikke vær lunken. Bevar ditt hjerte og pass på hjertet. Pass på å beskytte hjertet ditt. Pass på hjertet ditt i ting. Pass på hjertet ditt i tilfeller. Ha hjertet ditt der, sånn at hjertet ditt er beskyttet. Sånn at du vet at hva døren du ikke skal åpne opp, og du vet hva døren du skal åpne opp. Så derfor er det sånn å beskytte deg og skjerme seg selv, og så virkelig velge å ta gode valg og tenke, det valget her tar med det meg nærmere Jesus og lenger bort fra Jesus. Se om det er gode ting. Hvis jeg tar lenger bort fra Jesus, så er det ikke en bra ting. Så tenk litt på det her, sånn at du bevarer hjertet ditt og bevarer ilden, og så skal du kjenne at Gud er med deg alle dager helt til verdens ende. Amen. Så det var herlig å dele det. Amen. Så det er veldig godt. Litt av det her opplegget som jeg har da, så er det jo det at jeg synes det er veldig fint å dele. Så er det jo det her med å få fart på Jesus-livet. Og hvis du har lyst på mer av det, så er det jo en del ting som står her. Nå delte jeg egentlig ikke det som sto her. Jeg bare delte titelen og ting jeg bare kjente på. Men i hvert fall så er det sånn at her er det en god bok som du kan få. Så kan være en god, det her kan være bra både for julegave, det kan være bra å ha ellers til å gi ut til noen, eller for deg selv å lese. Og jeg skal selv nå gå på denne boka og begynne å praktisere den og ta til med de kapitlene, for det er såpass mye bra her, både om alt fra livsstil til kosthold til trening til vaner, til vennskap, relasjoner, til å søke Gud, og til og med det for å holde, være koblet på Gud, som er veldig kjekt. Bare det her, det å ta eierskap over livet sitt,
planlegging i hverdagen, intimitet med Jesus, hvilende bønn, bibellesing, rutinert bønneliv, hviledag, holde seg i form, mat og ernæring, faste, bygge et sosialt nettverk og ensomhet med Gud. Så alle de her feltene er viktige å ha. Så jeg bare ser at de som praktiserer det her og lever det, de kan virkelig få en forandring i seg, og det tror jeg på. En av referansene som vi har her er en pastor, Tone Lise, som hun sier at i denne boken inspirerer Daniel til et sunt og balansert Jesusliv. Dette er svært hjelpsomt og praktisk bok som har sprengkraft til å forandre ditt liv. Sprengkraft. Og jeg kan ikke si at det er en overdrivelse. Det er veldig sprengkraft. Det er Jesus som sprenger ting her, men med å på en måte ta til seg ting og gå dypere. Og jeg kommer også til å skrive flere bøker. Det kommer flere ting også etter hvert. Både på dette feltet og flere felt. Ting tar tid, men sånn er det. Men det ligger der. Og så er det også den boka med å ta i bruk den profetiske gaven som er bildet av her. Jeg har den ikke fysisk til stede. Og det er litt sånn at Daniel er evangelist og benytter de profetiske gavene aktivt i sin tjeneste. I denne lille boken deler han hvordan du kan begynne å ta i bruk den profetiske gaven. En enkel og praktisk bok som vil berike ditt kristne liv. Og den er veldig lett lest og bra, og masse gode tips i forhold til det. Hvordan profetere, hvordan høre Guds stemme og sånn. Så den er veldig, veldig fin. Så en av de oppleggene som jeg kjører ut er at den boka her får fart på Jesuslivet fysisk. Og sånn her med ta i bruk den profetiske gaven også, som er. Så de to der, pluss at du kan få det her kurset som jeg har utarbeidet, og driver å utarbeide fremdeles, som heter for seier for livet. Som handler om leksjoner om seier for livet, seier i forhold til tankelivet ditt, seier for gode holdninger i livet, seier over depresjon, seier over nederlag, seier over dårlig holdning, seier, sånn at du på en måte mentalt får en sånn seiermentalitet, sånn at du strekker deg over omstendighetene. Jeg gleder meg til den helt utarbeidet, men det vi driver på med, og den er der, og vi har flere leksjoner der som er der, så det er veldig sterkt. Og det kan du få, hvis du har lyst til det, så får du boka her, de boka der, og så får du også det opplegget der med de videoene, og da sender jeg deg det på en e-post i videoen da, så du får det der, så ligger de klar for deg, så det er veldig fint, og så oppdateres de. Så det kan du få hvis du har lyst til å gi inn 777, så kan du det. Så er det noen som har lyst til det, så går det an til å bare vipse det til meg på mitt nummer, og det er 400-940-969, og på det nummeret så kan man da vipse det, og da kan man få det tilsendt i bøkene her i posten, pluss at du får tilsendt den e-posten med seier for livet, og som er knallbra. Så det er gode greier som jeg tror kan være oppmuntrende å ha, som er fin. Jeg skal skrive det ned her, hvis noen har lyst til det, så er det 777. På Vips til telefonnummer som er 440-969. Så igjen, det er gode greier, og har du de bøkene fra før, men ikke har det en seier for livet, så anbefaler jeg det, så kan du heller gi de bøkene til noen i julegave. Og ja, så det går an, og det går også an å på en måte si at vet du hva, det her ønsket skal være en gave til noen, så skriver du bare det til meg og viser meg hvem det er til, så sender vi det til dem som gave også. Så er det også mulig. Så ja, så jeg håper at du kjenner inspirert, og at du har lyst på mer, og lyst til å gå i ting her med Jesus og Guds kraft. Så husk at du er kreativ, husk at du er verdifull, husk at du er elsket, og husk at du er satt på denne jorda her for noe helt spesielt, og det er noe spesielt du skal få lov til å utrette. Herren er med deg, og Jesus som er i deg ønsker å komme ut av deg med kraft og styrke. Og du har fått lov til å møte Gud, sånn at du skal bli et møtepunkt, sånn at når andre mennesker møter deg, så skal de møte Gud gjennom deg. De skal få lov til å kjenne Guds kraft for det Gud har gjort. Husk at din stemme er viktig. Husk at du har et vitnesbyrd. Husk at du har en utrustning. Og husk at du har et kall. Og husk at han som er i deg er større enn han som er i verden. Og husk at Jesus, han er svaret på alle våre problemer, på alle våre utfordringer, og på følelseslivet vårt, på ting vi kjenner på, så er Jesus svaret. Og vi kan velge å stole på Jesus. Vi kan kjenne Jesus. Intimitet. Intimitet, engelsk ord er intimacy, som er in to me, you see. Altså intimacy, inn til meg ser du. Intimitet, du ser inn til meg.
Inntil meg ser du. Det er nesten vi skulle ha oversatt det til det når vi sier inntil meg. Det skulle vi sagt, inntil meg ser du, inntil meg ser du. Da hadde det vært enda sterkere. Men det er litt sånn her, du ser inntil meg. Så altså, det er åpenhet, og du skal få lov til å være intim med Jesus. Og tenker du at, jeg har lyst til å gjøre mer, jeg har lyst til å presse inn mer, gå all in for Gud, ta nye steg, ta nye risk, les mer i Bibelen, søk Gud, søk Guds rike, og du vil få alt det andre i tillegg. Og husk at det ikke er gjennom tvang eller plikt, men det er gjennom en kjærlighetsrelasjon, hvor du blir sulten av Gud, og så ligger det på innsida, sånn at du blir mettet av Gud. Og så blir du mettet og fylt opp av han, sånn at den kraften som han fyller deg opp med, det kan du være med og bare gi ut til andre mennesker, og dem kan få møte Gud på en utrolig herlig og god måte. Og det er nøkkel, og det er noe du skal få lov til å ta til deg, og kjenne på, og kjenne at det virkelig er noe som du skal få ha i livet. Amen. Yes, da takker jeg så gjerne for at du så på. Jeg så skrev en kommentar her. Boka er lettlest å anbefales. Takk for det. Så bra, Marie. Og takk for inspirerende og åndsinspirert tale av Daniel og praktisk. Hilse med Apostelens gjerninger 17.11 og Filipperne 4.4-8. Det var bra. Takk for det, Svein. Med det så avslutter vi den talen her. Så takk for at du så på.